Thank you.
pappa bjørn han tenker bare på villbiehonning, selv om han har blitt stukket ganske mange ganger. Men denne gangen så trenger han virkelig noen kraftige biestikk, skal du få se. Veien til Bamseby. Du vet når du er fremme. Straks du kommer frem, føler du deg som en bjørn. En stor grislig bjørn. En Bamseby bjørn. Jeg er en Bamseby bjørn. Mamma, pappa, søster og bror. Og det stedet hvor vi bor. Det er et terrasse ved det. Mamma, pappa, søster og jeg. Har det fint der, ja, tror du meg. Det er flere bjørner i Bamseby. Nikolai Netten, Fredrik Frekk og borgermester Honningsen. Og mange, mange flere. Som du ser, fort som nå begynner det snart. Sett i gang! Kohlrabistappe? Nei, den gamle velprøvde. Hva skal du delta med på bjørnlandmessen, mamma? Nå har jeg det. Honningkaken min. De dommerne er jammen heldige. Og dere to, hva skal dere gjøre på messen? Jeg er med i naturfagkonkurransen. Jeg lager en samling av blad fra trær. Der skal jeg ha blader fra alle de forskjellige trærne i skogen. Det må jeg si. Hvordan vil du klare det da, søs? Hun får nok hjelp av vennene sine. Laubærblad, lønneblad. Og hva har du tenkt å gjøre da, bror? Jeg skal vise frem jetflyet mitt. Hjelp, det måtte jo skje en gang. De her er de små grønne marsbjørnene. Så, så. Det er sant, jeg så dem. Det er ikke grønne marsbjørnene fra rommet, pappa. Det er jetflyet mitt jeg skal vise frem. Messen? Ja, selvfølgelig. Jeg satt nettopp og tenkte på hva jeg skal stille i. Og hva har du bestemt deg til da? Jeg kan melge mellom mange ting. Hva stiller du med, mamma? Honningkaken min. Det var lurt av deg å delta med honning, naturligvis. Som Bjørnelands ledende honningolog skal jeg selvsagt stille i honningkonkurransen. Og jeg har en spesiell oppskrift som jeg har hatt liggende til akkurat en slik anledning. Blandingssmak honning. Blandingssmak honning? Ja, nettopp. Jeg fikk den i sin tid av grandonkel Josias. Blandingssmak honning. Hva slags smak har den da, pappa? Vel, du har fiolhonning for å få den søt. Rosehonning gir deilig duft. Påskelilje gir ekstra futt. Klatrerosehonning gir fin bismak. Spirea gir den et fornemt preg. Og ringblomsthonning gir kraft og styrke. Blandingssmaken kommer til å gjøre dommerne helt elleville. Ut på honningjakt! Jeg er redd det blir pappa som kommer til å bli helt ellevill. Ja, tror det er best vi blir med, pappa. Og vi tar med pappas spesielle nødhjelpsskrin. I alle fall bort til det gamle villhonningtreet. Ikke nødvendig, gutten min. Jeg vet hvordan jeg skal takle bidronning Summe. Og hva villbiene hennes angår, de kan ikke klare seg mot en sånn som pappa bjørn. Nei, det kan de ikke. Nå mitt spesielle honningjaktutstyr. Det er greit, pappa. Vi må ut og samle blader til bladsamlingen min likevel. Ja, den ekte ville honningen. Men pappa? Ja, pappa. Du har lovet. Den nydelige, gyllengule, ekte villhonningen. Få tak i general Bibrodd. Deres majestet! Det ser ut som vi får besøk av honningtyven pappa bjørn igjen. En ny visitt. Han kunne jo bare forsøke, deres majestet. Da skal han få seg en lærepeng som han sett vil glemme. Du må ikke være så krigisk, Bibrodd. Vi skal bare skremme ham ved å vise vår styrke. En aldri så liten bieparade. Ja vel, deres majestet. Det kan ikke skade å forsøke. Bare en gang til. På den andre side, pappa, så kan det kanskje skade svært meget. Ja, saken er at oppskriften krever ikke ekte vill honning. Vel,
Hvis jeg skal få til blandingsmak av honningen min, er det best jeg legger ut på honningjakt. Og jeg må begynne å samle inn blader. Bror, for en fangst! Ask, fikentre, valnøttre. Hei, hva gjør dere to i denne delen av skogen? Hva? Hva er det du gjør her, Ruggen? Jeg bor i nærheten. Samle blader til naturfagteamen, hva? De er ikke til naturfagteamen, kjekken. De er til naturfagkonkurransen på Bjørnelandmessen. Er du med på Bjørnelandmessen? Stemmer. Ikke for at det raker deg, men hele familien skal stille på messen. Familiens ære og alt det der, vet du. Slapp av. Bare godt ment fra min side. Hva skal pappa Bjørn stille i? Han er jo den største honningeteren, honningelskeren i Bjørneland, så han stiller i honningkonkurransen. Honningkonkurransen? Han har ikke en sjanse der. Og jaså, og hva med din far da, kanskje? Jeg er glad du spurte. Han er ute i skogen nå, henter peisere. Min far er jo den sterkeste i Bjørneland, så han skal delta i den store kraftprøven, og den skal han vinne. Bare vent og se. Vel, ikke vær så alt for sikker. Det har seg nemlig slik at min far også skal delta i den, så det er lurt av faren din å se opp litt, rett og slett. Hei, storartet! Jeg skal synge ut. Det blir en sensasjon på messen. Bror, at du kunne si noe sånt, det er jo ikke sant. Jeg vet jo det, men jeg ble så sinnet over at Ruggen gjorde narr av pappa. Og forresten er pappa nok så sterk. Har du sett denne faren til Ruggen? Kjøttberggrisli? Men, nei. Hallo, pappa! Har du fylt nok peise nå? Ja, og nå skal vi hjem. Og så var det de siste to. Jeg håper du vet hva du gjør. Ha tillit, mamma. Stol på meg. Og så en liten smaksprøve, tror jeg. Pappa, pappa! Bror sa til Ruggen at du skal konkurrere med faren hans, Kjøttberggrisli, i den store kraftprøven. Og det forteller han til alle sammen. Ja, Kjøttberggrisli. Kjøttberggrisli! Skal jeg konkurrere mot han i kraftprøven? Hæ? Det skal du, pappa. Og Ruggen sier at det vil bli en sensasjon på messen. Å, nei. Hennes Majestet, dronning Summe! Bibrod, her forteller at dere har trøbbel med min gamle venn, pappa Bjørn. Har dere det? Han stjal honningen vår. Hva gjør det nå? Ta dere nå sammen, alle mine arbeidsbier. Nytter ikke å gråte over spilt honning. Nei, dere må gi pappa Bjørn en lærepenge. Ja, Bibrod. Deres Majestet. Jeg tror vi kaller inn de beste støtroppene våre. Dette er hva vi skal gjøre. Kom, unger. Kommer, mamma. Bjørnelandmesse, her kommer vi. Kom så, kom så, kom så. De som skal til Bjørnelandsmessen kan få sitte på. Best å komme seg gårde hvis vi vil vinne premie. Håper ingen andre har bladsamling. Og hva med kraftprøven hvor du skal konkurrere med Kjøttberggrisli? Det er bare snakk. Bare løs snakk. Storm i et vannglass. Avdeling A rapporterer. Ingen til stede i trehuset. Inte tegn til pappa Bjørn. Over og ut. Dere må se det! Dere må se det! Aftens begivenhet! Kjøttberggrisli mot pappa Bjørn! Dere må se det! Dere må se det! Hei du, få et av de der. Hva er det du gjør for noe, Ruggen? Jeg deler ut flyveblad! Århundres konkurranse. Kjøttberggrisli mot pappa Bjørn i den store kraftprøven. Å, nei! Avdeling B6 rapporterer. Har ikke sett pappa Bjørn. Over og ut! Vel, la oss ønske hverandre lykke til og komme oss på plass. Pappa, når vi er ferdige, møter vi deg borte ved honningpaviljongen. Ja vel. Lykke til. Ser deg senere. Få bjella i toppen til å ringe, ja. Vel, det vet du aldri. Heia, søster!
genialt! Supert altså! Har du sett på maken? Søster vant med bladsamlingen sin. Storartet. Gratulerer, søster. Gratulerer dere også. Ser dere vant premie begge to? Ja, vi har da virkelig forsvart familiens ære. Og nå må vi forte oss bort og se hvordan det går med pappa og blandingssmakhonningen hans. Vinneren av honningkonkurransen pappa Bjørn! Kallar opp alle bier, kallar opp alle bier! Pappa Bjørn har blitt sett på Bjørnelandsmessen i nærheten av honningpaviljongen! Kallar opp alle bier, kallar opp alle bier! Gratulerer, venn min. Du vant en overlegen seier. Hurra, pappa! Kom og se, kom og se! Aftenets begivenhet, den store kraftprøven! All right, la oss få den av jorden. Nå er det din far som står for tur. La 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 la. Pappa Bjørn er rett under oss til angrep. Kom igjen, pappa. Du kan klare det, pappa. Jeg har bare det å si at jeg hadde ikke klart det uten hjelp fra mine små venner. Dette var den siste tegnefilmen i den amerikanske serien om Bamseby Bjørne. Men nå blir det Muppet Show, og gjest denne gangen er den vesttyske skuespilleren Elke Sommer.